Hei, da det helgen på tide å kose seg igjen. Jeg har fått tak i noen thailandsk snacks. Det heter Otori Nugget, og det ene er Spicy Chicken. Og det er Tom Yum, som er en type sterk rekesuppe. Og det er laget av mais. Jeg er mest spent på Tom Yum, så da tar jeg Spicy Chicken først. Sånn ser de ut. Da jeg spent på smaket. Hvis jeg skal beskrive smaken på Otori Nugget Spicy Chicken, eller Chicken Spicy, som det står, så vil jeg sammenligne det med honningkorn. Det er laget av mais, så det forklarer saken, eller smaken. Og det minner meg litt om litt sånn søtsur saus, så litt sånn typisk asiatisk søtsur saus, så blandet med honningkorn. Men det er helt greie. Neste er da Tom Yum, som er en slags sterk rekesuppe. Da jeg spent. De lukta litt sånn typisk skalldyr, litt sånn syrlig. Dere skjønner kanskje hva jeg mener. Litt sånn rekeskall, det høres kanskje litt ekkelt ut, men dere skjønner sikkert hva jeg mener. Da prøver jeg. Hvis jeg skal kåre en vinner av de to, så er det litt vanskelig, for det er ganske forskjellig. Den smaker honningkorn med søtsur saus, altså den med kylling. Den med reke smaker litt sånn sjømat, men den har ikke så mye av den mais-smaken, vil jeg si. Den har litt av den der sjøsmaken, den litt syrlige og litt salte sjøsmaken. Så det er vanskelig å kåre en vinner av de egentlig, men det heller nok mot Tom Yum, for det litt mer min type smak, og den har ikke den der honningkorn ettersmaken. Så jeg synes i hvert fall at Tom Yum vinner framfor Spicy Chicken. Har dere smakt de her? Jeg tviler, men hvis dere kommer over de i en asiatisk matbutikk, så prøv de hvis dere nysgjerrig. Så snakkes du og jeg i neste video. Og god helg, ha det!